Da skal vi videre til Vrimmel, som et annet selskap som jeg forstår har oppstått i NTNU-miljøet fra studenter der. Og der det Brede Stokland som kommer og skal gi en presentasjon til oss nå. Så vær så god. Kult. Yes. Ombruk en sentral del av omstillingen til sirkulær økonomi. Men vi mener at bransjen trenger nye digitale verktøy for å finne og få til lønnsomme prosjekter. Og det vel derfor vi her i dag. Hva slags verktøy trenger ulike aktører? Når trenger de det, og hvordan trenger de det? Jeg heter Brede, og sammen med en kollega, Håkon, på bakre rad, har vi drevet det lille oppstartsfirma Vrimmel i ett års tid nå. Vår visjon da å utvikle verktøy som hjelper byggebransjen med å redusere sitt klimagassutslipp. Og for å løse noe av kompleksiteten som ombruk medfører, så mener vi at ny teknologi avgjørende. Både for både med tanke på å utvide mulighetsrommet til arkitekten og prosjekterende, men også mot det å finne lønnsomhet i sirkulariteten. Vi arbeider da med å utvikle en digital plattform for formidling av og prosjektering med ombruksvarer. Vår hensikt å bygge en slags imaginær bro mellom den fysiske verden, hvor ombruksmaterial befinner seg, og den digitale verden i BIM, hvor byggeprosjekter blir materialisert. Og for å gjøre dette så digitaliserer vi fysiske ombruksvarer for materialforvalter og tilgjengeliggjør dem for arkitekt direkte i BIM. BIM har blitt nevnt et par ganger. Jeg kommer til å nevne BIM et par ganger, så la oss gå gjennom disse tre bokstavene for dere som ikke vet hva det er. BIM da et prosjekteringsverktøy som sammenfatter alle informasjonslag i en modell, som brukes til utvikling under designfase, kontrahering og bygging i utførelsefase, og som en digital tvilling ved drift og vedlikehold. For den yngre skare her, se for dere spille Sims. Man bygger en veldig enkel 3D-modell. Man kan velge hva slags materialer den har, hva slags informasjon, prising og beregning. Så ombruksbransjen befinner seg stadig i en pionerfase. Men næringen utvikler seg raskt med en rekke fremskritt i flere av leddene av denne sirkulære verdikjeden. Vrimmel sin posisjon ligger i den delen som omhandler prosjektering, nærmere bestemt da i BIM. Som en slags videreforlengelse, en digital videreforlengelse av det som kartlegges, her har vi en del verktøy, og det som står på lager til videre bruk. Så ombruksmaterialet jo noe allerede eksisterende, det noe fysisk, og det har gitt begrensninger. Dette krever i våre øyne en litt annerledes designtilnærming enn ved for eksempel prosjektering med jomfruelige materialer. Så for å sette dette litt på spissen, så mener jeg at konseptet rundt materialisering av et byggeprosjekt må skje i veldig tidlig fase. Da for å spille på lag med materialenes begrensninger eller muligheter, det spørs helt øye som ser. I dag det sånn at alle bygg som rives, som produserer mer enn 10 tonn avfall, har krav til en ombrukskartlegging. Og dette da en rapport som beskriver byggets deler, hvilke som egner seg for ombruk, og hvilke som for eksempel har litt farlige gifter i seg. Denne rapporten har til nå, som oftest endt opp som et Excel-dokument eller i interne databaser. Og så skal ikke jeg ta på meg noen juristbriller her, men tekken legger faktisk opp til at rapporten bør gjøres kjent for potensielle brukere av ombrukskomponenter. Og det her vi ser et lite problem i dag. Utfordringen kan forklares gjennom et brudd mellom materialforvalter til venstre her, som ønsker å ombruke eller videreselge et element, og arkitekten som ønsker å anvende ombruksmaterialet under design og prosjektering. En materialforvalter her noen som eier eller videreformidler ombruksmaterialer, det være seg kartleggingsverktøy, kommuner, materialforvaltere, mellomlagringssentraler, eiendomsforvaltere, byggherrer. Vi ser da tre overordnede problem med dette. Det første at manglende synliggjøring av hva som finnes av tilgjengelige materialer skaper en manuell prosess mellom lokalisering og prosjektering, noe som ofte resulterer i at det går mye tid til fysiske befaringer og omprosjektering av BIM-modellen. Nummer to den manglende digitaliseringen opp mot BIM hindrer direkte bruk av materialene i kommersielle prosjekteringsverktøy, og medfører at det går mye tid med til å lage gode og informative BIM-elementer for prosjekteringsgruppen. Og den siste, endringen i modellen og materialutvalget over en prosjektperiode som gjerne strekker seg over flere år, en tungvind prosess som gjør det vanskelig å holde oversikt over materialenes status og for å sikre gjennomføring opp mot utførelse.
Så forklart på en enkel måte ønsker vi å innføre et bindeledd. Vi kaller det nok en hub. Jeg vet dere lei av hubber, men nå sier vi det sånn. For å løse disse utfordringene. Det kobler partene sammen og gir da arkitekt tilgang til materialforvalters produkter direkte i sitt tegne- og prosjekteringsvindu. Hubbens tre hovedfunksjonaliteter å kunne motta og strukturere informasjon, blant annet fra en ombrukskartlegging. Noe som da legger grunnlaget for generering av BIM-objekter, denne BIM-ifiseringen, som da en digital representasjon av det fysiske materialet. Dette tillater da arkitekt å designe og prosjektere med materialen direkte i BIM. Og til slutt funksjoner for rapportering på blant annet CO2-besparelse og materialbeskrivelse. Så løsningen tilbyr da materialforvalter til venstre her, en plattform for opplastning av materialinformasjon. Arkitekt kobler seg til hubben via en plug-in i BIM. Og videre støttes arkitekt opp med funksjonalitet for materialbeskrivelse og CO2-besparelser opp mot entreprenør for så å kunne gjennomføre logistikk- og kjøpsprosessen med materialforvalter. Så tjenesten vil jo kunne skape nytteverdi for flere av de involverte partene. Materialforvalter vil kunne nå ut til en større brukergruppe, svare bedre på behov og etterspørsel, og med det stimulere til økt vekst og omsetning. Arkitekt vil kunne spare tid på digitalisering, få muligheten til å utforske flere materialer og alternativer, og prosjektere bevisst med hensyn på miljøregnskapet. Byggherre og entreprenørs prosjektstyring vil kunne bli mer oversiktlig med tanke på tid, kostnad og rapportering på utslipp. Helt til slutt her, la oss snakke litt om lønnsomhet. Byggevarehandelen omsatte for 58 milliarder kroner i 2021. Erfaringsrapporter antyder at ombruksmaterialer kan ha en kostnadsreduksjon på 30%. Nasjonale mål innen 2030 70% ombruk og materialgjenvinning. Så forutsatt spede, la oss si, 20% ombruk utgjør ombruksbyggevarehandelen hele 9 milliarder kroner i årlig omsetningspotensial. Poenget med dette at vi alle jobber i en potensiell ombruksmilliardindustri. Nå handler det bare om at vi sammen kan finne riktig retning for å fremme lønnsomhet i sirkulariteten. Og med disse fine, noe holistiske grønntallene, så har jeg 10 sekunder igjen, og takker for meg. Ja. Tusen takk, Frede. Det var veldig spennende, og jeg veldig glad for at du også tok deg brye med å forklare litt stammespråk. Dette med BIM jo selvfølgelig ikke opplagt for alle, men så sitter jeg igjen med spørsmålet, hva en materialforvalter? Ja, det var det jeg prøvde å gå fort gjennom. Ja. Det et noe generelt begrep, men jeg prøver å kunne sy sammen flere av disse aktørene her. Kartleggingsverktøy, altså alt som skaper informasjon som prosjektgruppa videre kan lese. Altså det her kunne vært informasjon fra Loopfront, fra Rehub. Det kunne vært informasjon om hva som står lagret på sirkulær ressurssentral. En måte å sy sammen dette og formidle det til prosjekterende, de som faktisk skal sy dette ihop, det er vel inputen som kommer da fra materialforvalteren. Ok, ja. Kjært barn, mange navn. Vi gjør det litt vanskelig i dag. Ja, det flyr jo litt høyt dette her, ja. Men har dere også erfaring fra noen konkrete prosjekter med dette partiet? Ja, nå har vi jo, det er veldig viktig for oss å forstå faktisk bransjens problem. Ikke to sånne unge fremadstormende arkitekter, men faktisk forstå disse gamle folk også, da, hva problemen er. Så vi er jo vi har tre pilotprosjekter gående med både arkitekter, men også aktører fra andre ledd av verdikjeden, for å forstå hva er det de trenger, hvor skjærer det seg. Men alt dette sentreres da rundt hovedsakelig prosjekteringsgruppa i BIM. Da. Det er det vi ser som liksom et viktig ledd inn. Spennende. Ja. Det har jo allerede vært etterlyst i dag. Så tusen takk til deg. Så bra. Takk.